3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden, Marianne Bakken. Tusen takk. Veldig hyggelig å være her. Veldig stas at du tok deg turen da. Ja, jeg hadde jo lyst til det. Det jo 1. april og greier, så jeg har jo virkelig tenkt at jeg skal lure deg I dag. Nå skal du ha meg helt ut på vivanken. Ja, jeg tenkte det. Jeg har ikke følt meg avvisende, men da har du, det noen klassiske som har kommet igjen nå? Du, det mange. Det jo blant annet veldig lav arbeidsledighet om dagen. Okay. Og Sofie og Elise, nei, og Isak, de nå kjærester. Nice. Så vi kan jo lure på om det 1. april, eller hva det for noe. Gud, du vet. Mm. Du advokat. Ja. Brex. AS Oslo. Advokatfirma Brex, det, ble det riktig å si det sånn? Ja, Brex advokatfirma AS, ja. Kult. Hvordan livet som jurist, holdt jeg på selv? Du, jurist, advokat, hva riktig å si? Ja, jeg partner og advokat, da. Og noen advokater synes det veldig viktig at man, eller de som partnere og har eierskap I firmaene, de veldig opptatt av å da titulere seg som partner. Okay. Det ikke jeg så opptatt av. Nei. Men forskjellen på advokat og jurist, det jo at du har praksistida di som advokatfullmektig, og så har du et visst antal saker I retten. Ja. Og så kan du da søke om å få advokatbevilling. Ok, så hvis du jurist, så du ikke advokat? Nei. Du har samme utdannelsen, men du har ikke, kan ikke titulere deg som advokat da. Ok, så advokat et skritt videre? Det et skritt videre, ja. Top of the så vi higer liksom litt etter å få den der advokatbevillingen vår stavet når vi ferdig med jussen. Ja, og så det høyesterettsadvokat, det jo kanskje viktig. Ja, da har du møterett I høyesterett. Ja. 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 Det har ikke jeg enda. Det har litt med flaks uflaks. Hvis du har noen saker som da kommer inn eller blir opptatt I høyesterett, så du egentlig heldig, og noen mener du har flaks. Ja, ja. Så det har ikke noe å si med utdanningsnivå eller antall saker. Det bare at du får en sak som kommer I høyesterett, og etter det så kan du kalle deg høyesterettsadvokat. Ja, eller med møterett, da, som de sier. Og da har de en tendens til å skrive det I signaturen sin, da, I alle disse mailene, at du har møterett I høyesterett. Det veldig viktig å få med seg, mener noen. Da. Ja, men vi ikke skrudd sammen det statusgreiene? Vi jo... Det jo passet bra å prate med, for advokater, det jo advokater, leger og sånne ting, det jo statusjegere. Ja, det kanskje det. Ikke det? Jeg fra Hedmarken. Fra Hedmarken. Ja, nei, det noen som mener det da. Det ble vi også lært opp til under studiet, at dere liksom eliten da I samfunnet. Ja. Ja, jeg har litt vondt for å være med på det, men, ja. Men vi jo bare mennesker vi også, som alle andre. Ja. Vi laget av det samme. Ja, men hvis den mennesker, som alle andre, så du jo, vi jo alltid ute etter å få en anerkjennelse. Altså, vi ønsker jo alle ønsker å oppnå et eller annet, være ja. Noe I verden. Jo, men da vil jeg heller være noe utifra den personen jeg ikke den titteren jeg har I arbeidslivet, og det jeg gjør. Ja. Det jo hva jeg Som menneske. Ja, som menneske. Ja. Vi jo vokst opp sammen, altså sånn delvis. Vi hang jo, når vi var yngre, så var vi liksom, vi hadde jo noen felles venner, og vi hang jo på, vi jo fra samme bygda egentlig. Mm, mm. Nedre Vang. Du, ja. Jeg født på Hamar da, vokst opp I Brumunddalen. Ja, ja. Så jeg jo litt sånn eliten da, når jeg I Brumunddalen, tenker jeg. Ja, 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 du nok det da. Det har blitt egen sånn hashtag, det 2380. Jeg har skjønt at Brumunddalen har blitt et bedre sted å leve. Absolutt. Det ikke sånn som det var da man snudde ryggen til en scene for en del år siden. Nei, og det var jo litt opp I oss også da. Ja, men klart det var jo en del tilstander der I den perioden der som på ingen måte var noe bra. Jeg tror ikke det var trygt for veldig mange. Vi har jo noen felles venner som fikk kastet stein på huset sitt og, ja. Og sånn. Men jeg tror det var en sånn generelt en sånn norsk greie. Jeg tror ikke Brumunddalen var den ene bygda. Og så må vi huske tilbake en dag så. Vi bruker altså Alf Prøysen, næsning på Hammermorten, kom inn til å sløss, ikke sant? Altså fra, går vi 20, 30, 40 år tilbake, så fremmedfrykten kunne være fra bygd til bygd. Mm. Ja. Så jeg tror ikke det var, altså den rasismen, jeg tror det handlet bare om at folk var vant til å være I bygden, og så kom det nye folk inn, og så ble det bare jævla klønte. Ja, så ikke mange mennesker sånn at de litt redd for nye ting, redd for andre typer mennesker, redd for andre typer meninger, annen klesstil og så videre. Du skal jo liksom ikke veldig mange mil I omkrets fra Hamar, liksom, før du ser at det stor endring I hvordan folk klær seg, ja. Hva slags merker de bruker og så videre. Liksom. Og klart, folk jo redd for alt som annerledes. Har du en annen hudfarge, så du kanskje redd for det, for du vet ikke helt hva det innebærer og hva de står for. Da.
kanskje. Ja, og det tror jeg nok, og så har vi da media, ikke sant, som blåste dette veldig opp, og så ble liksom Brumunddal egentlig stemplet litt på en, litt, på en egentlig, sikkert riktig, men ikke rettferdig måte. Vi ble liksom, vi ble en sånn greie I Brumunddal. Ja, ja, og så kan man jo tenke, det her var jo før denne internettens tid da, ja. Så du kan jo bare tenke deg hva overskriften hadde vært I avisene hvis det skulle vært nettutgaver av dette her. Ja. Sånn som det nå, så jo journalistene flinke til å skrive for å få klikk. Veldig mye frykt. Ja, og ja da, det skapes frykt I alle bøver og retninger, og det jo det de lever av da, å få klikk og få folk til å lese avisene deres. Mm. Og da det jo veldig kjapp informasjon som spres da. Mm. Har du avisutgavene og en redaksjon, så du vet at du har en limit kanskje klokka 4 eller 5 på natta, så må du trekke deg litt ut og tenke litt før du kan publisere da. Nå så det bare et par tastetrykk, så det ute liksom, og så blir det spredt til alle vinner. Ja. Ganske sjukt. Mm-hmm. Og det har vi sett nå, ikke at vi har forberedt det, men det jo naturlig å prate om egentlig, som forhold til det med clickbait og den biten der. Og så, vi har jo kommet til et samfunn der vi blir mer og mer regulert av myndighetene, og det har jo vært en sånn naturlig greie nå, med den nedstengningen og pandemien og hele greia. Og så har vi, føler jeg kanskje at vi har kommet I en stat der helsemyndigheter og sånn er med og påvirker regler og lover som blir tredd nedover oss. Mm. Og der har jo du noen meninger om, som forhold til vår ytringsfrihet og vår mulighet til å ferde, være sammen med folk. Mm. Det ganske ekstremt. Ja, da, det jo, nå har vi jo hatt en pandemi, og noen mener jo at vi fremdeles I en pandemi, og vi ser jo det at nå har jo myndighetene fått mulighet til å liksom sette en del ekstra rammer for hva vi skal ha lov til å holde på med. Da. Mm. Så, er det sunt, tenker du? Nei, jeg personlig synes jo kanskje at det lov å bruke litt huet da. Jeg synes jo det litt skummelt hvis vi skal få for mange rammer. Nå har det jo vært sånn at vi har ikke fått lov til å ha mer enn noen få gjester hjemme rundt middagsbord og så videre. Og det blir jo spennende å se hvordan det blir fremover I tid. Mm. Nå ser vi, har vi jo noen eksempler her fra nærområdet hvor russen har lyst til å ha det litt gøy sammen, mens det jo enkelte da, personer I kommunen og politiet som ønsker å sette begrensninger for det. Da. Ja. Og det synes jeg veldig trist, fordi du ser jo hvem det som virkelig har lidd under den pandemien som vi har hatt. Det mener jeg studenter og barn på skole. Det ikke meg og deg, vi har levd livet vårt. Ja, og vi har jo levd en del år, så et år for oss, det ikke så lenge som for en 16, 17, 18-åring liksom. Mm. Og de har nå blitt fratatt veldig mye av den sosiale biten, ja. som kanskje naturlig I den I den alderen de I da. Begrensninger på typ om det russefester eller hva det nå da. Tror du de kunne prøvd seg på det for 5-6 år siden, uten at det hadde vært ramaskrik? Eller tror du det lettere nå å prøve å stramme inn og kanskje misbruke makten seg litt da? Nei, altså jeg tror at det russetreff-greiene og russefester, det jo noen enkelt har lyst til å begrense hver eneste vår. Ja. Men jeg tror jo kanskje at, eller min personlige mening da, at nå tror jeg mange tenker at de kan begrense det ytterligere. Ja. At de har større mandat I dag enn det de hadde kanskje for 5 år siden eller 3 år siden da. Ja. Men det jo fordi at nå har de kunnet oppsøkt fester hvis folk har hatt flere enn 10 personer der og stoppet de festene og I tillegg ilagt bøter, ikke sant? Så det har jo skjedd noe med oss. Ja. Og vi har jo fremdeles plexiglass I mange butikker, vi har jo fremdeles kø utenfor enkelte butikker. Så fordi at vi vil ha et visst antall personer inne, så klart... Det skjer jo noe med oss, og vi blir jo vant med dette her etter hvert, alle mann. Ja, det litt skummelt. Mm. Det bare kommer sånn snikende på. Ja. Men sånn rent sånn håndfast, da, hva den casen du har vært involvert I nå, da, altså hva problemet der? For nå det snakk om at det noen russ, altså venner, som ønsker å bare ha et lokale, leie et lokale være et sted, og ha en lokka fest for den gruppa der, da. Og Ja, Nei, utfordringen der jo at det en person da, som har leid et lokale, og som ønsker å invitere vennene sine. Og da det noen skoler som skulle få lov til å være med på det, ja. Være med på denne festen.
Men så det jo noen lover og noen regler da, som noen ønsker å tøye litt for å stoppe disse arrangementene. Ja. Og da det jo spørsmål om det krav til, serveringsbevilling, om det skal være krav til dørvakter, om det et offentlig arrangement, om det allmenn tilgjengelig arrangement eller ikke, om det et slutta selskap, eller om det et lukka selskap, eller om det at ja, det sånn at alle kan komme på døra der og bli med og ta en fest, liksom. Ja. Så der det nok jeg og disse, og russen og de som da eier lokalene, det nok litt uenige med både politi og kommunen i forhold til de tingene der, da. Ja. Men hva det de føler om, altså har det vært igjen, altså det et stort samfunnsproblem at de har skoleavslutninger? Jeg tror noen mener det. Ja, så det er der skoen trykker i det norske samfunnet nå, unga våre som har studert og skal ha en avslutningsfest rundt det. Det er noe vi skal bruke ressurser på. Altså, jeg synes det greit at man har noen bestemmelser i forhold til alkoholbruk, og at man ønsker at ungdommen og andre skal ha trygge rammer for festene sine. Men jeg ikke sikker på om det som har skjedd nå på Næs, da, i forhold til det vi snakker om nå, og på Silver Rock, jeg ikke sikker på om det har vært klokt, fordi at der det en del arrangementer som nå blitt avlyst, som følge av at politiet har oppsøkt russen og kommet med en del føringer som russen rett og slett ikke har råd til å gjennomføre. Men hva var spørsmålet ditt igjen? Nå begynte jeg å prate litt. Ja, nei, men det bra. Jeg tror vi er der vi skal være. Det flyter naturlig. For at noen skal gå inn og gjøre begrensninger, så må det være et samfunnsproblem, tenker jeg. Da. Altså, hvis vi skal bruke ressurser på å begrense skoleavslutninger, hvis vi skal kalle det da, og nyte alkohol du kjøper på Kiwi ekstra, altså, noe som godkjent i. Jeg har litt vondt for å være med på den, jeg også. Ja, altså nå har jo også ble fortalt i dag tidlig at russen har blitt oppsøkt av politiet nå nylig og fått beskjed om at de får ikke lov å ha vorspiel en gang. Hvis det 20 personer, så mener de vel at du søknadspliktig da også. Og klart da kjenner jeg at jeg får litt klump i magen og egentlig blir ganske lei meg. For 20 her. Personer? Ja, det jo ingenting. Nei. I min verden i hvert fall. Nei. Vi vet jo selv når vi har hatt fester opp igjen med året, det ganske mange som vi har invitert hvis vi, hvis vi har rundetall eller et eller annet. Men da, la oss si du har en russebuss da, med 25 stykker, har ikke de lov å møtes på bussen og ta seg en fest da, eller må de søke og da, eller hva er det de mener? Ja, fordi de skal ut og rulle. Nei, så jeg synes det begynner å gå litt langt. Men klart, de lener seg på en uttalelse fra helsedirektoratet, hvor de har ment at russetreff det er allment tilgjengelig, og det anses for å ikke være en slutta fest eller en lukka gruppe. Da. Okay. Så det et åpent arrangement, mener har helsedirektoratet lagt til grunn. Og men hva det de har med loven å gjøre? Ja, nei, det også et godt spørsmål. Nei, de har tolka loven, da. Ja. Og det dette nå politiet og kommunen bruker som grunnlag, da, eller for unnskyldning, eller kall det en forklaring for sine fremstøt. Mm. Så, men jeg synes de drar litt langt. Ja, jeg tenker sånn at hvis vi skal ha noen grunnlag, da, så må vi si at okay, vi opplever hver vår så har vi 100 overdoser, så og så mange drap, så og så mange dødsfall. Altså, det må jo være en historie da, som sier at dette her et samfunnsproblem. Det farlig å la unga våre ha skoleavslutninger, så dette et samfunnsproblem, så her må vi bruke ressurser. Men hvis ikke det foreligger, og hvis vi har en god argumentasjon rundt det, så har de egentlig ikke noe med det å gjøre, tenker jeg da. Nei, men klart, de prøver å tøye regelverket litt da, for å skaffe seg en hjemmel for det de gjør. Men jeg tenker jo at ja, det fint det at vi skal passe på unga våre, så det fint at vi skal passe på ungdommen, og at de skal ha trygge rammer for å feste. Men jeg ikke sikker på om det å møtes på en låve ute på Næs, midt ute på en åker, at det er utrygt. Men er det tryggere at de da skal rulle rundt i bussene sine, som kanskje har en dårlig standard, og vase rundt i Hamar sentrum eller Brumunddal sentrum, er det trygge rammer?
Har vi mer kontroll på dem da? I mitt hode så har vi mye mer kontroll på de oppe på en låve på et jorde liksom. Ja, også, men når det kommer til kontroll da, hvorfor er det så viktig for myndighetspersoner å ha kontroll på alt det? Altså, er ikke du et fritt, kan ikke du få lov til å gjøre noen valg selv innenfor det rammeverket vi har satt her i Norge? Må vi ha kontroll på alt hele tiden? Altså så snikk i Kanada, og liksom, der var det en som prøvde litt med kontroll og gikk ut over sine, hva skal jeg si for noe? Altså han tog av litt da. Mm. Jo, nei, men altså, hva skal jeg si? Hva er kontroll liksom? Ja, noen ønsker jo å utøve kontroll, og noen ønsker å bli kontrollert, mens andre ønsker ikke å bli kontrollert, og så er det det å finne den der gyllene middelveien da. Ja. Jeg personlig synes jo at vi skal heller, når det gjelder ungdom, altså i stedet for at de skal oppleve trusler, og, for de har jo blitt trua med at de kommer seg ikke til USA, får ikke visum hvis de er på denne sånn type fest. Ja. Bare det at de får høre noe sånt, da blir det noe frykt og noe redsel, og da mener jeg man har gått for langt i å utøve kontroll. Mm. Men at vi ønsker at det skal være trygge rammer for dem, det er jo kjempepositivt til. Ja, ja, ja. Men i dette tilfellet så hadde jo også politiet forlangt at de skulle ha en vakt per tiende gjest. Ja. Og da tenker jeg at både vi og lytterne våre kan få lov til å tenke seg om hvor ofte er det de ser på et arrangement, enten ute på byen eller en konsert eller hvor som helst, at det er så mange vakter. Ja. Så på konsert, ja, det blir jo... Det blir 1000 stykker på en konsert, så skal det ha 100 vakter. Ja, det tror jeg ikke skjer. Og så mange vakter blir det på mye er det inn på Oslo Spektrum. 8-9000 mennesker som kommer inn. Ja. Nei, så jeg synes de har strekt strikken litt langt, og klart da blir det dyrt for folk å ha, og de tør rett og slett ikke ha disse festene sine, så da blir de rakende rundt i bykjernen i stedet, ja. Og andre steder da, som de ikke... Ja, kan ha kontroll på. Og samfunnsaspektet av det er jo på en måte, dette er morgendagens generasjon. Mm. Hva er det dem sitter og føler av myndighetspersoner etterpå? Nei, altså... De vil jo antagelig tenke at disse folkene er gidd, altså, ja. Nei, det er det jeg synes er trist da. Fordi at mange av disse menneskene, de blir jo redd for folk i uniform. Ja. Og i mitt hode så skal folk i uniform, det skal være trygghet. Ja. Det skal ikke være, et barn skal ikke løpe fordi de ser en politibil eller de ser en i uniform. Det skal være en du tør å henvende deg til, ja. Hvis du er redd for eksempel. Ja. Men og jeg er jo redd da når de må avlyse ene festen og samlingen etter den andre og ikke få lov å treffes og være over 20 personer på et forspill. Så er jeg jo redd for hvordan de ønsker kanskje å tøye strikken når de da blir eldre og blir... Ja, får prøvelser da. Nå har du 2 år med hjemmeskole og alt har egentlig vært nedstengt. Ja. Og så nå er det åpnet opp igjen. Ja. De voksne får lov til å gå ut på pub og gjøre som de vil. Mm. Reise hvor de vil, ordne og styre. Og så skal de på en måte, nå etter 2 år, skal de straffe dem enda mer da. Mm. For det er jo dem som er tapere her. Ja, det er dem som ikke har fått vært med på den naturlige utviklingen, tenker nå jeg da. Ja. Og jeg er jo litt sånn redd for den psykiske belastningen til barn og ungdom etter den perioden her. Ja. Mye ensomhet og mye kalde traumer. Eller, ja. Nå er ikke jeg psykolog. Nei, men det ser du jo sånn generelt på det som skrives rundt. Også det er jo kjempeutfordringer. Ja. Og jeg vet jo... Ingen av ungene mine har hatt noen skolevegring. Jeg har vært veldig fornøyd med skolen. Mm. Men når de har hjemmeskole, så plutselig så har... Altså, de sier jo det, det er rekordtall med unger som ikke vil på skolen igjen. Mm. På grunn av at de har mistet sosialisering over tid, og så synes de det er trygt, og så må de begynne å forholde seg til mennesker igjen, og sånn som vi skal gjøre det for de voksne. Mm. Det tror jeg ikke, det gagner oss ikke. Du vet jo at den største frykten til folk gjerne, det er jo ikke døden. Det er jo gjerne å stå på en scene foran mennesker. Ja. Og hvorfor skal det være så farlig? Fordi at det er jo bare mennesker du skal snakke til. Ja. Og det er mennesker som har kommet kanskje for å lytte til deg og har gledet seg til å høre på deg. Ja. Men det er det folk er mest redde for. Og så tenker jeg opp gjennom skoleåret, så har jo lærerne mange ganger forsøkt å få barn til å bli trygge på det å stå og snakke for en forsamling. Stå og snakke foran elevene i klassen og så videre. Mens nå så har du lært deg til å benytte en skjerm.
Ja. Du ser noen firkanter og noen ansikter. Ja. Og så sitter de i pysjbuksa si hjemme ja. Og spiser smågodt. Jeg tror jo at da blir det enda vanskeligere å få bygget opp lederskikkelser, få bygget opp folk til å tørre å ta plass i et rom, fordi ja. At folk ikke har ja, fått den naturlige utviklingen som skolen har. Da. Så, altså, det ser jeg bare på hunder. Mm. Altså, de drar jo på digre plasser for å sosialisere hunden, leke med andre hunder. Altså, du får en tryggere hund av det. Liksom. Ja, ja. Ja. Og samme sånn trenger vi. Vi trenger å bli korrigert. Vi trenger å møte motstand. Vi trenger å kunne snakke med hverandre og lese kroppsspråk. Ikke sant? Kommunikasjon, det 80% kroppsspråk. Ja. Og hvis du da ser bare folk over en skjerm, så ser du bare rett og slett trynet deres ja. På godt hedmarsk. Ja. Men, og da kan du velge å ikke vise ansikt også. Du kan ha en svart skjerm. Ja. Så nei, jeg synes langtidseffekten, vet vi ikke nok om da. Og da synes jeg det trist da, at russen ikke skal kunne møtes og ha et arrangement med noen gjester som, ja, det var jo en vel definert gruppe som da hadde lyst til å møtes og feire avslutning. Som mange generasjoner har gjort før. Ja, da, dette har vi vært med på begge to. Nei, jeg gikk ikke på videregående. Du gikk ikke? Nei, du slapp nei. Unna, du. Slapp unna, ja. Jeg havnet på havet, ja. Ja, du var fisker, du. Ja. Ja. Mm. Men dette er jo en, altså jeg føler at dette er et utspring av at vi har hatt noen år nå som myndighetene, om det er helsemyndigheten, det er stat, altså, har kunnet rettferdiggjøre at de går inn og blander seg opp i ditt privatliv da. Hvor mange du kan få lov til å ha på juleselskapet ditt og så videre og dokumentasjonen for at de har lov til å gjøre det har kanskje ikke vært til stede altså de har kanskje hentet dokumentasjon fra ett sted og ikke altså, de har rotas bort ja, og så har det vært litt ulik praktisering ja. Av regelverket også altså, eller ulik praksis rundt om i Norge og klart det har jo skapt litt konflikter da Så vet jeg ikke om jeg skal mene så mye om det her, men ja. Ja, hvorfor ikke? Ja, nei. Nei da, men jeg tenker at det som jeg er engstelig for er at vi fortsatt skal drive med disse pleksiglassene. Og at vi... Jeg tenkte faktisk at jeg var på en butikk i går, det var pleksiglass, og tenkte hvorfor har de det nå? Jeg stilte samme spørsmål i en klesbutikk her forleden dag, og da fikk jeg beskjed om at nei, det er influensasesong. Ok, greit. Så det var det svaret. Vi har bare flyttet det videre. Ja, så nå er det da... Ja, nå har det vært ulike varianter av dette viruset som vi har vært engstelige for. Ja. Mens, og før så var det ikke sånn at når det var influensa at vi måtte ja, gå med munnbind og ha pleksiglass og ikke kunne håndhilse og klemme hverandre og sånn. Men vi ser jo det nå at veldig mange vegrer seg. Du ser kroppsspråket, de står... langt unna, og skal du møte nå, så er det på ingen måte naturlig håndhilse lenger, og jeg synes egentlig, jeg vet at det er litt sånn norsk greie, og at mange er imot det, men jeg synes det viser respekt. Helt klart, jeg synes det er helt avgjørende. Ja, og det synes jeg også har noe med førsteinntrykket til menneskene, får det et slappt håndtrykk, så danner jeg meg et bilde av det mennesket med en gang, så, men dette skal vi jo ikke holde på med da, egentlig. Nei, for dette det merker jeg, hvis jeg møter mennesker nå, også håndhilse, ja. Så ser jeg når jeg strekker ut hånda, så har du sånn split second som mange er litt usikre på. Skal jeg liksom avslå den hånda, eller skal jeg liksom ut med en albu? Ja, nei. Jeg tar imot hånda di. Ja. Ja, men det har så mye å si for oss i et samfunn. At vi har noe nærhet, at vi håndhilser, vi viser respekt, og vi er ikke redde hverandre. Vi kan stå inntelig og prate. Det er ikke farlig. Skal vi lære oss til da, at du er en potensiell dødsfiende, at uavhengig av hvilket budskap og hvilken intensjon du kommer med, så skal jeg holde avstand, skal ikke ta deg hånda. Altså, jeg mistenkeliggjør jo deg som en virusbombe. Ja, det er jeg også, vet du. Du må passe deg nå, jeg har kjørt tog. Jeg har kjørt tog. Det er ganske sykt. Ja, og vi snakker jo om kroppsspråk, og kroppsspråk, i og med at det har så stor betydning for hvordan vi tolker hverandre, så kan du også lure på da, den muntlige kommunikasjonen, da, hvordan den resultatet den blir når du ser at folk hele tiden
vegrer seg den andre og helt til skal holde den distansen og ja, disse vanlige etikettene som vi har hatt opp igjennom da. Mm. Det ene sekundet eller millisekundet hvor du lurer på kan jeg strekke ut lanken for å vise respekt eller skal jeg ikke gjøre det, skal jeg gi klem, skal jeg ikke gi klem. Noen er jo fremdeles engstelige for å invitere venner hjem ja. På middag. Men det, i hvilken grad i grunnloven tenker du har liksom helsemyndighetene, altså byråkratene, muligheten til å totalforandre et samfunn? Ja, nei, det kan du si. Det er det som skjer nå. Altså, ja. vi flytter jo hele rytmen. Mm. Vi tillater at folk skal liksom, du har ikke lov til å få årspill mer enn 20 steder. Altså, dette er ganske kraftig inngripende. Ja, altså da må står vi det begynne. I norsk grunnlov liksom, at jo, sånn er det staten skal få lov til å bestemme hvor mange du har på bursdagen din, og vi skal, altså, det begynner å definere det. Altså, jeg tenker Stalin med en gang, ja. Ja, jeg synes jo det er litt størselig når jeg har boblelag, ja, da. For det, da kan jo ikke jeg ha så mange på boblelag, ja. Nei. Hvis russen ikke har lov til å ha 20 på forspill. Nei, for da kan du få en dom, og så får du ikke reist til USA og studert hvis du vil. Ja, det er i hvert fall det de truer med, da. Ja. Men nei, altså, jeg mener at det er lov å utvise skjønnen, men jeg mener at de har jo ikke noe hjemmel for å hevde det de gjør overfor russen heller da, i forhold til 20 på et forspill, det synes jeg blir for dumt, rett og slett. Ja, det er jo galskap. Ja. Men dette er jo et kjølvann, altså, jeg har hørt mange andre prate på det, altså, hvordan helsemyndighetene, altså, for vi har jo en grunnlov som tilsier at vi skal være frie mennesker her i Norge, mm. også på en eller annen måte nå med det viruset som har herjet nå, som ikke var så alvorlig som det kanskje så ut det kunne være, så sitter de fortsatt igjen nå, og skal få mene ting om hvordan du skal leve livet ditt. Mm. Mm. Er det ikke fint? Da slipper du å tenke selv, vet du. Bare å følge på. Gjør som du blir fortalt, vet du. Må ikke stille spørsmål. Det er sjansløst. Ja. Neida, men det er sånn livet er blitt, er det ikke det? Ja, må vi akseptere det da? Ja, nei, det blir opp til hver enkelt, det, tenker ja. Jeg. Ja. Ja, nei, det er... vi har vel en tendens til å følge flokken, mange av oss. Mhm. Og kanskje det er bra, kanskje det er det som gir trygghet for veldig mange. Og så er det noen som blir opprørt og ikke helt vet hvordan de skal håndtere det. Men ja, nei, det er mange meninger om dette her. Ja, men jeg tenker sånn, det er et veldig sånn kraftig fundament da. Den friheten vi har i Norge, det er det som gjør at vi er så stolte av å være norske. Mm. Og da må vi på en måte stole på myndighetene våre da. Og der har jeg sånn der med storting og så pendelleiligheter og ditt og datt. Så ser jeg liksom, skal vi inn på den? Ja, jeg ser liksom det bare renner litt ut i sanda. Men det er liksom de menneskene vi har valgt inn og gitt tillitsroller for å liksom forvalte landet vårt. Og så bryter... Altså, jeg er jo ikke noe skinnelig, jeg har gjort masse dumt og kommer sikkert til å gjøre masse... Fortell. Kom igjen. Det er 1. april, så du kan si hva som helst. Ja, og så kan du bare late som at det ikke var sånt etterpå. Ja. Det lyser. så i hvert fall, så, det stiller et høyere moralsk krav til dem som er satt i sånne posisjoner, tenker jeg da, enn det gjør av sivilpersoner som meg. Mm. Og så bare, altså er det noen som skulle søtte på brød og vann for å svindle, så er det dum. Vi får nå se hva som blir resultatet av dette her til slutt da, men... Leser man media, så kan man jo begynne å lure om de... Men jeg føler at det har bare blitt en sånn trend. Ja. Altså, og det er det som skjer i store, altså sånn, om det er stat eller hva det er, eller kommune, og så plutselig får du en dårlig trend. Mm. Og det har du sett på lensmannskontoret rundt, og så du har noen sterke innvinder, og før et ord av det så har det blitt en dårlig trend. Så går dette bra, det går bra, de klarer å holde seg, og til slutt så sprekker det, og så må det være en sånn kjempeoppvask. Mm. For at vi kommer jo til et punkt der folk sier at nå er det bra. Ja, tror du det? Ja, historien har jo vist det, ja. I hvert fall opp igjennom, da, at vi kan bli pushet, og så til slutt så kommer vi til et punkt der det, hva er det som sier, han der faren til Dr. Phil hadde sagt, og lå en hund og peip på verandaen der, så lurte han på hvorfor han lå og peip. Mm-hmm. Så sier han at han ligger på en spiker, og så sier han hvorfor flytter han seg ikke? Det gjør tydeligvis ikke vondt nok enda, da. Nei. Ikke sant? Så vi kommer til et punkt der vi synes det nå gjør det vondt. Ja. Ja. Jo da, men vi ser jo hvordan nå har vi disse politikerne da, som har tråkket over noen grenser. Og så har vi jo disse NAV,
menneskene som også har tråkket over noen grenser, har noen ment i mange år. Ja. Og så får vi nå se hva som blir konsekvensen av for disse politikerne. Jeg håper jo at de får sin straff og må ta sin straff, og at det også kommer opp, ja. Sånn at vi vanlige dødelige får vite om det. Fordi det har jo noe med liksom respekten for politikere å gjøre også, hvis de har for mange overtramp. Så, og de har jo medias søkelys på seg hele tiden, så klart det er jo vanskelig å være en politiker i dag. Du er på jobb 24 timer i døgnet, så vi må liksom ha litt respekt for det også. Ja da, ja da. Vi andre, vi er ikke, vi kan gå litt under radaren kanskje, men det er noe, som politiker så er det kanskje klokt å tenke litt på ettermælet og at... folk, du er jo innvalgt, og folk skal jo ha tillit til det du sier, og at det er korrekt det de... Faren er jo på en måte at når sånne myndighetspersoner, eller om det er politi, eller om det er politikere, når de på en måte går utover sin breddegrad, så mister jo folket respekten for dem, og det er jo ikke bra. Altså, det er veldig viktig at vi på en måte skal respektere det rammeverk vi har satt, men når jeg ser jo det rundt på gata nå, at folk mister jo mer og mer tiltroen til dem. Ja, og hvis det skjer, så kan det jo bli litt trøblete å få folk til å overholde det rammeverket som de setter. Da. Fordi at da er det flere som begynner å stille spørsmål og, ja. Ved de valgene og de vedtakene som blir gjort opp igjennom. Og, ja. Det blir spennende å se. ja, hvem vet? Det må jo bli en oppvask på det her. For det, vi må i hvert fall tilbake igjen til den... Før tida da, før det er på en måte helsemyndigheten kunne komme inn og regulere oss. Så vi må jo tilbake igjen til, altså. Men det er noe med, liksom, når folk har tatt noe, så er det veldig vanskelig å komme. Det er jo gjerne sånn at hvis en grense er blitt pushet en del ganger, så kan gjerne den grensen pushes flere ganger. Fordi da har man helt av utvidet limiten. Ja, så gir du bare litt tilbake, men det blir litt sånn strømgreier liksom. Altså, ja. Okay, vi raner dere. På strømregninga, og så er vi veldig kule, og så gir vi litt tilbake en ransutbytte etterpå, og så skal vi liksom bli, ja, men jeg fikk en regning på 10.000, så får du 1.000, så så kule Støre og de er nå, liksom. Ja, altså flagges det høres ut som det er millioner av penger de skal få tilbake, disse menneskene, og at denne tilbakebetalingen den er så høy, men hvis man begynner å sette seg inn i detaljene på det, så er det jo ikke realiteten så fryktelig mye hver enkelt får igjen. Det er der jeg synes det er trist at de liksom ikke kan være litt mer åpne og ærlige på hva er det dette faktisk betyr for folk flest. Da. For folk flest er jo liksom blitt noe man snakker om nå. Ja, det var ikke et eller annet med valg her. Det var vel et varm valg her for en tid siden. Ja. Sånn det var. Så da kan man jo begynne å lure på hva er det folk flest tenker i dag. Da. Ja. Men klart, nå er det jo den ene krisen etter den andre, og det kommer det vel fortsatt til å være, fordi at vi har jo journalister som trenger å få noe klikk. Og da er det greit at det er noen kriser å skrive om også, så vi har litt å holde på med. Nei, jeg tror det kommer til et punkt der folket sier at nå, etter hvert så tror jeg, altså stort sett rettferden seier stort sett sånn på lang sikt. Det blir sånn der, ok, vi skrur opp strømprisen, vi drar opp drivstoffprisene, unga dine får ikke lov til å ha forspill når de skal avslutte skolen. Altså, ved et eller annet tidspunkt så blir det for tight. Det blir for mange ting. Og da tror jeg sånn der, folket generelt mister systemet, eller respekten for systemet da. Ja, også i disse politivedtektene til Ringsaker kommune da, så er det liksom, er det en sånn dans eller en sammenslutning av litt sånn underholdende art, så skal du liksom melde til politi. Ja. Men hva hvis du da skal ha en barnebursdag da, med 30 unger som skal danse og skrike og hoie, skal de også si fra da? Hvor eller går grensa? Ja, i hvert fall når de da setter en grense på 20 personer på russen, så ja. Ja, det sklir ut. Sklir ut. Ja. Ja, jeg hadde forstått det hadde det vært slik at det var mange hundre personer på fester, helg på helg på helg, og det sklir ut, og politiet må møte opp for å stoppe. Rydde opp, at det går ut av ressursene. Ja. Og at det ikke er trygt for ungen å være der lenger, eller ungdommen, ja. så skjønner jeg jo det, men innenfor de rammene som var satt på Silver Rock i sin tid, og denne våren, så er jeg ikke helt med på det som har blitt gjort da. Hvor viktig er det for deg å ha sånne saker?
Nei, sånne saker jo litt morsomme, for at det betyr jo litt, for jeg vet jo hvor mye det betyr for russen å kunne møtes. Mm. Så ja, det ikke så mye økonomi I sånne saker, men det mer det gøy å kunne være med og være til stede for dem, da, synes jeg. Ja, for I en sånn i en verden vi lever I nå, da, så for dere som advokater, det blir mer og mer viktig for oss å ha dere som kan lese loven til oss også, da. Altså, for det handler, du kan jo bruke loven mot deg eller for deg, så at vi da på en måte har advokater som faktisk stepper opp da, og sier at nok nok, nå må vi passe på her, for det, ja. Dere skal jo på en måte være vaktbikkja, ja. For at myndighetene ikke går over sine breddegrader også. Ja, da, men klart altså, det som utfordringen med lovverket at du aldri vil klare å være tydelig nok som lovgiver, ikke sant? Det vil jo alltid være ting som kan tolkes, og så kan det være noen bestemmelser som slår I her noe annet, og så videre, så det ikke noe rart det blir diskusjoner. Men det som gjør at jeg har engasjert meg I den saken I forhold til russen da, og Silverrock, det er jo at... her føler jeg jo at disse, ja, politiet og kommunen tøyer strikken litt, da, eller tøyer lovverket litt. Det synes jeg de kunne holdt seg for gode for å gjøre. Mm. Det må kunne få lov å møtes. Men de har ikke sett på liksom hvordan de har invitert hverandre, om han som da har leid lokalene, om han kjenner alle sammen. Dette har de ikke ville hørt på I det hele tatt. Og da det vanskelig for de som har forsamlingslokaler også. Da. Hvor går grensen der for hva slags arrangementer som søknadspliktige eller meldepliktige, eller når kreves det bevilling? Konfirmasjonen fremover nå? Ja, nei, altså, det blir vanskelig. Sånn som de har tolket det ute I ringsaker nå, så må de jo søke om alt. Ja, og da vil jo på en måte russen også føle veldig urettferdig hvis de da slipper et konfirmasjonslag på 50-60 stykker. Ja, ja, ja. Altså, 70-årslag. Ja. Foreldrene våre skal feire 70-årslag. Ja. Det en tilstelning med dans det ofte. De ja, har jo ja, ja. Ofte en DJ, eller de kan leie inn noen musikere, eller et eller annet. Ja, ja, ja. Eller et band, eller hva som helst. Ja. Så ja, det ikke lett. Nei. Men det klart, de må jo ha noen regler å forholde seg til også, men det nå det vel en gruppe som man kanskje har prøvd å gå litt etter, da, for det jo vår. Mm. Og da det jo gjerne russen som må slite litt. Mm. Ja, nei. Hvordan blir det på så store landstemmer som nå? Blir det... Nei, men de søker jo, og de har jo vakthold. Og, ja. Så det liksom ikke tvilsomt, tenker jeg da. Nei, men da, hvis det 1000 som kommer på landstevne, så det det 100 vakter som skal inn da. Det ganske mye kroner som da går ut til vakthold. Ja, for, det, ja. Ja, for det der snakker vi jo, må I hvert fall regne med de skattene og avgiftene arbeidsgiver ofte, så koster det I hvert fall 2500 per person. Vakt. Ja, kanskje enda lenger også. For at du skal, disse skal godkjente vakter skal på ut. Ja, ja, og disse vaktene de skal jo gjerne være der. Altså, dette her jo arrangementer som kanskje begynner på ettermiddagen, liksom, som varer ut over natta. Så, ja. Så, ja. Ja, vi har jo 200-300 000 I bare vakthold for at 1000 ja, skal samles på Helgesletta. Dyrt. Det går jo ikke. Nei, da, men jeg tror ikke det kreves så mange på Helgesletta uten at jeg har satt meg inn I det. Da. Ja. Men det kan jeg ikke tenke meg. Ja, men hvis regelen da 1 per 10, så... Det jo noe ringsaker kommune og politi har ment, da. Ja, så det ikke noe nasjonalt? Ikke som jeg har hørt om. Nei. Så det noen sånne lokale bestemmelser rundt om. Skal være her litt. Ja, livet som advokat. Ja, det mye rart man kommer borti. Ja, hvordan rota det borti? Altså, var det noe du visste du skulle bli ganske tidlig, eller var det noe som kom? Ja, nei, det var vel noe jeg egentlig bestemte meg for ganske tidlig. Det var det. En 12-åring liksom, eller var det? Ja, det var nok litt sånn type ungdomsskolen faktisk. Ja, det var det. Og så har jeg jobbet veldig mye ved siden av, så jeg brukte litt lengre tid på studietiden min, men jeg veldig glad for at jeg gjorde det, for at da har jeg fått med meg mye sånn praktisk erfaring, som jeg ser at jeg har veldig godt av nå da, som advokat. Mm. Var det som gjorde at du fikk lyst til å være det allerede I ungdomsskole? Ja, altså, var vel en kverulant jævel. Vrimpeis. Tenk at du liksom får betalt for det. Du, jeg må fortelle, jeg gikk jo på Ingeberg, på barneskolen på Ingeberg, i sin tid, og jeg har jo alltid vært en person med meninger, ja. Og det det ikke alle som liker. Nei. Så jeg husker hun, en sånn, hva heter heimkunnskapslærer, det den heter, de som jo lærte oss å lage mat. Ja. Jeg husker hun skreik til meg en gang, på barneskolen altså. Mm.
Åh, Marianne, du skal alltid ha så mye meninger. Ja. Og så tenker jeg, herre min, hadde det vært jeg som vært lærer, så ville jeg bare rost eleven for å ha meninger. Så det kommer vel litt av det. Jeg har jo alltid diskutert og brukt huet opp gjennom året. Så det har jo vært et kall, da. Men så har det jo vært et kall det å kunne hjelpe folk også. Ja. Så, ja. Ja, for det er jo på en måte ja, det å gå inn og kan gjøre en forskjell. Da. Ja, altså det som jeg jobber mest med, det er å prøve å løse konflikter. Altså ikke stå i skyttegrava og skyte på hverandre, for det er noe vi advokater kan dessverre være veldig flinke på. Ja, ja, ja. At vi skal drive med spissfindigheter og kverulere, og det har jeg litt sans for jeg synes at man må heller prøve å komme til bords og diskutere og bli enige om ting. For ellers så eneste som tjener penger på å sitte og kverulere, det jo advokatene. Ja. Og klientene som må lide for det. Ja. Så, ja. Nei, så det i hvert fall sånn jeg tenker da, prøve å være litt løsningsorientert og litt. Ha den tilnærmingen til de ulike sakene da. Litt diplomat oppi det, eller? Ja, prøve på det. Prøve på det så godt det lar seg gjøre. I forhold til den barndomsdrømmen da, og så jobbe som advokat, hvordan ble det sånn du tenkte? Ja, det ble jo det, men det jeg ser, i hvert fall med det jeg holder mest på med, så det bare penger vi krangler om, da. Ja. Stort sett. Altså, råten til det meste, det. Ja, det follow the money, det ikke det man sier? Jo, enkelt og greit. Det er jo det. Det er jo det går i. Men hverdagen, liksom, altså, for vi har ofte, hvis vi har lyst til å begynne å jobbe med et eller annet, vi har en drøm om et eller annet, og så kommer vi til den drømmen, vi er på en måte ferdig. Og hverdagen starter, da. Ble det en sånn hverdag du hadde sett for deg, liksom, eller... Ja, det har blitt det altså. Ja. Jeg har jo, jeg vet ikke hvor mange telefonsamtaler i løpet av en dag jeg har hatt, og det har jeg jo liksom tenkt at jeg ville få. Liksom, kanskje jeg snakker med 20-30 stykker hver eneste dag. Ja. Lengre samtaler, klienter som ringer, og så er det brev som skal skrives, så det er jo et ganske høyt tempo. Ja. Men jeg driver for meg selv, sammen med en partner, så jeg er veldig glad for at jeg gjør det, for da kan jeg styre hverdagen min veldig godt selv. Ja. Så, og jeg har, det jeg har behov for er å ha med meg Mac'en og ha internett, så kan jeg jobbe. Så det synes jeg er liksom luksusen med å jobbe med det jeg driver med. Mm. Jeg må ikke være fysisk til stede et sted, liksom. Men det er veldig mye lesing, skriving, og du må konsentrere deg, for altså, du kan jo få ganske store følgende hvis ikke du følger med timen. Ja, ja. Så det må være ganske sånn slitsomt. Altså, jeg synes jo egentlig at det var størsligst å lese på studietida. Ja. For da er det fryktelig mye greier du skal gjennom og du skal lære deg. Ja. Men jeg synes det å anvende jussen og praktisere jussen synes jeg mye mer morsomt. Okay. For at det føler jeg litt mer praktisk rettet. Ja. Og da kan du liksom få anvendt lovverken på det praktiske, på faktum i sakene da. Ja. Så det synes jeg er gøy. Og så synes jeg det morsomt å drive med litt sånn graving i forhold til å sjekke ut ting og finne, ja, hva skal jeg si, finne ting som andre ikke har tenkt på i de ulike sakene, for eksempel. Ja, for å være en god advokat så må du også være en etterforsker. Ja, jeg opplever meg selv som det til tider og bruker jo folk rundt meg til det også. Og hvis jeg vet det er folk som har spesialkunnskap på ulike ting, så ringer jeg dem og fritter dem for informasjon da. Ja. Det synes jeg er en del av det å være advokat også. At man da er et testhode foran. Jeg tror jo på det at den som kan faktum best, den har en større sjanse for å vinne gjennom, da, eller få gjennomslag for det som kreves. Da. Men da må du bygge et vanvittig sånn kontaktnettverk da, for å ha ja. Altså, forskjellige, for det, du vil jo komme bort til veldig mye forskjellige ja. Problemstillinger. Ja, og derfor tenker jeg at det er viktig å at man skaffer seg det nettverket, og at man pleier det nettverket man har. Mm. Og jeg er heldig, jeg har et ekstremt stort nettverk, kjenner veldig mye folk i alle sosiale lag, og det kommer godt med nå om dagen. Og det er jeg veldig glad for at jeg har. Og det har gjort det enklere for å oppstarte også, i forhold til det å være et nyetablert selskap. Også. Jeg er inne på 50 driftsåret nå, eller 4.-5. Ja. Jeg har etablert oss i 2017. Ja. Så klart, hadde det ikke vært for et stort nettverk, så måtte vi ha brukt masse penger på markedsføring. Og liksom, men det har ikke vi trengt, fordi at vi har hatt så mye folk som kjenner oss, og at det har gått via da, og jungeltelegrafen. Men jeg tror det er ikke bare i advokatyrket det er viktig å ha et nettverk, det tror jeg egentlig gjelder de fleste mennesker. Ja. Fordi at mye av det vi holder på med, fordi man ikke kaller det salg, så er det jo salg i prinsippet. Mm. Og da handler det jo om nettverket. Ja.
det ikke en eller forskning på det? Da er det bare, altså, er det 10 venner unna å kunne nå hvor som helst i verden eller noe? Ja, det kan folk, hende. Ja. Ja. Det er ganske rått, det nettverksgreiene. Altså. Ja, ja, ja. Ja, nei, så jeg, hvis det er ting jeg lurer på i forbindelse med en sak, så ringer jeg til de jeg, som jeg mener kan mest om de ulike tingene, og får litt tilbakemelding der, og da kan jeg bruke det som jeg lærer av den personen da, på å skrive brevene mine, eller argumentere i møter, eller ja, bruke jussen da, på i den informasjonen som jeg har fått da. Hvor viktig er det på en måte når du har forskjellige, hvis du jobber for et firma da, mm. og har en forståelse for hva det firma driver med og produktene deres, altså sånn sjela i det? Jeg tror det er helt essensielt da. Ja. Jeg jobber jo med mange firmaer i dag som, og er fast advokat for dem, mm. og det å sette seg inn i verdiene, visjonen, vite hvordan lederne tenker, hva de ønsker, og det tror jeg, for meg så er det helt elementært. Altså, hva er forretningsstrategien deres? Ja. Og sånn som vi får til det praktiske, nå jobber jeg mye med entrepriser, for eksempel. Jeg har vært i Veidekke veldig mange år, vært ansatt der. Mm. Og der mener jeg som advokat, og det jeg vet at det er veldig mange som er uenige med meg i det, men som advokat så mener jeg at det var helt essensielt at jeg var med gutta ut. Var med grøftene, gikk ned i kommunen, så på hva som skjer. Ta på meg hjelmen og ja, være ute i marken rett og slett, ja. På gulvet med folka, for da er det fryktelig mye enklere å se hva slags problemstillinger de står oppi, og når det da kommer en juridisk problemstilling, så er det mye lettere for meg å forstå det, også og da kunne forklare det videre til noen andre som da bare sitter på kontor. Ja, for det handler jo igjen da med på en måte å finne løsninger, ja, og så ja. Forhandle litt, ikke sant, og ha en forståelse for hva skjer nede på bakken, hvorfor ble det som det ble. Mm. Ja, for det er jo mye skjønn, både innenfor lovverket og kontrakter og så videre, så er det jo mye skjønn. Det er mye som kan diskuteres hvis man vil. Mm. Men så er det jo det å bare prøve å finne den der gyllene middelvei og se om klarer man å enes om noe som begge parter kan leve med, liksom, og som er fornuftig, uten at man må ta ut folk hvis vi snakker om entreprise, da, og bygg, anlegg, samferdsel, hva som helst. Men hvis du da skal ta ut folk fra driften for å drive og fore en advokat med masse informasjon, så koster jo det noe for firma også. Mm. Kanskje det er bedre da å gi litt og bli ferdig med sakene og komme seg videre og tenke friske penger da, og ny omsetning. Mm. Sånn tenker nå jeg da. Men det er sikkert noe bygg og anlegg har jo blitt det er mer og mer anbud og måter. Jeg ser jo det på generelt bygg og anlegg, om det er veier eller om det er store bygg. Mm. Så er det mye mer spekulasjon juridisk i forkant å gi pris på det, men ikke det, og så kommer tillegget. Så det har blitt en vanvittig jungel. Ja, det er vanskelig. Og det er vanskelig for folk, fordi at hvis man ser på mange av de kontraktene som disse ingeniørene eller anleggslederne eller prosjektlederne skal gå gjennom for å regne på et anbud eller kalkulere, mm. så er det ganske mye de skal lese. Og, det, ja. og det er en utfordring. Det var hos en rørleggerbedrift nå i forrige uke. Og de regner jo anbud, altså de har jo en person som bare sitter med det hele tiden. Ja. Og så sier jeg, ja, men er dere flinke liksom til å lese kravspekken? For da kommer jo liksom juristen inn da. Ja, ja. Så her, nå må du vite hva du skal levere liksom. Ja. Og ja, nei, men vet du hva, vi har ikke sjans vi til å lese på alt. Vi vet hva det sånn cirka koster, så da er det det vi legger inn. Og da vet du, da løper du en stor risiko igjen da, ikke sant? Hvis ikke du legger inn noe ekstra margin for det. Ja. Så det er jo blitt et ordentlig dokumentvelde her, fordi at man, eller byggherre kanskje, eller oppdragsgiver ønsker å ha ryggen sin fri da, i enkelte situasjoner da. Så det er en del diskusjoner rundt om, men det er jo naturlig også, for du har en byggeleder eller en byggherre, oppdragsgiver, som skal ha utført mest mulig arbeid for minst mulig kroner, og så har du en entreprenør da, som gjerne skal tjene mest mulig, og helst ha lønn til å betale sine ansatte på minst mulig jobb. Ja. Så klart, da har man utfordringer allerede der da. Og jeg føler jo sånn, i mye av de anbudene som skjer, altså sånn, nå kan ikke jeg noe om det, men i hvert fall sånn, magefølelsen er at du kommer inn på så vidt et lavt anbud, mm. og så kommer du på masse tillegger. Mm. Og det er jo sånn der nede på bakkenivå, hvis du skal ha gjort et eller annet i hagen, eller, altså, hvis du får det en pris som er veldig, veldig lav, mm. så er det faresegn. Mm. For da vet du at da kommer det tillegg du ikke er forberedt på. Mm. Ja, og derfor er det liksom viktig at man har, liksom, hvis det er ditt private hjem, liksom, så er det viktig at du er helt tydelig på hva du mener at skal bli levert. Mm. For ellers så vil det jo slite, og at det kommer masse tillegg, og det er jo mange entreprenører sånn, i forhold til en del av de anskaffelsene som er, eller vanlig tilbud, så gis det jo kanskje
lave priser i utgangspunktet fordi de tror at de skal få tillegg for de kanskje kjenner byggherren fra før og vet at det vil komme på ekstra som de da kan få ut marginene sine på da. Og så kan det hende de driter seg ut på det da. Og da, det vi vet, det jo at de prosjektene hvor det veldig lave marginer, og det kanskje prosjekt som går over noen år da, så vet vi at der blir det vanskelig å drive. Ja. Fordi at det jo et ekteskap, mener jeg da, mellom byggeledelsen da, og da entreprenøren. Ja. Og et ekteskap kan jo være litt utfordrende, og hvis det da dårlige marginer i utgangspunktet, og du da ofte kommer litt skjevt ut av hoppkanten, så har vi det gående. Og da det gjerne et prosjekt som man vil slite med ut hele perioden. Og det kan også da påvirke dessverre HMS-arbeidet i forhold til at man tar noen shortcuts for å liksom spare en tusenlapp her, en tusenlapp der. Og klart, da, det sånn typisk. Det skal jo ikke skje, men det skjer jo dessverre ofte da. Ja. Det jo egentlig sånn samfunnet blir noe mer og mer, det ikke det? Det litt forskjell på når vi vokser opp på nå, det ikke det? Ja. Jo, men nå det jo blitt så mye bestemmelser. Nå, altså, det jo så mye regler vi skal forholde oss til hele tiden. Da. Kanskje det som bra da, så lenge jeg jobber som advokat. Men, jo, du blir ikke arbeidsleder med det første. Nei, men jeg tenker at... bare se på hvordan vi, hvis vi tryna da, av sykkel og fikk et skrubbsår, så var jo det bare lærdom for oss. Nå er det jo helt krise hvis et barn kommer med noen blåmerker. Ja, liksom, altså, ja det ser bare, skal bygge opp en lekeplass utenfor barnehagen nå, så er det liksom sånn, altså, den lekeplassen koster jo 10 ganger da det gjorde før. Ja, se de kravene som da stilles til den lekeplassen, også i forhold til også å sjekke, undersøke disse lekeplassene i etterkant også. Ja. Så må du, jeg sitter jo som styreleder i et sameie- og borettslag, vi er flere, eller en sånn driftsforening da. Ja. Og der det sånn lekeapparat imellom blokkene der. Ja. Og det utrolig hvor mye penger vi må bruke på konsulenter for å få de til å sjekke skruer og sjekke at alt dette her på stell. Da det krav til et visst intervall da, som de må inn og gjøre det. Dette ganger jo ikke samfunnet. Nei, jo, altså jeg tenker at det jo en trygghet kanskje for barna, men noen ganger så tror jeg at barna også blir sterkere og får seg et lite skrubbsår. Da. Jo, men altså, livet jo tøft og vanskelig, så vi må bare lære det om. Jeg vet, minste mi fikk et kakk inn i et sånt lekeapparat, så måtte sy i huet. Og så når jeg kom ned for å hente da, og da blødde jeg godt og sånn. Og da merker jeg som de ansatte, var veldig, veldig skeptisk. Altså, de var jo forberedt på å sikkert få seg kule. Av deg? Ja. På hvordan du ville reagere? I forhold til at, og så sier jeg, nei, det er stressig. Altså, ja, hun er unge, liksom. Ja. Altså, dette er sånn skjer. Ja. Det sånn var det når jeg var liten, og sånn var det når mor mi var liten. Det helt normalt. Det er ikke noe laget noe ut av det, liksom. Mm. Jeg vet at de vil jo ikke skade. Nei. Altså, en annen unge dytter en annen. Og da snakker vi om noe annet også, hvis det noen som bevisst skal forsøke å skade et barn. Det jo noe helt annet. Ja, og da tenker jeg, da har jo loven og justen noe å gjøre, men jeg føler jo at vi bygger en sånn bomull rundt. Ja, altså jeg tenker jo at det blir jo sydd puter under armene på veldig mange mennesker da, og du ser jo det i arbeidslivet også. Vi satt og diskuterte litt før vi gikk på i stad, litt i forhold til hva er det enkelte krever i dag. Jeg har jo liksom hørt på at folk sier at jeg jobber aldri mer enn 8-4. Og jeg skal ha så høy lønn, og jeg skal ha PC-er, og jeg skal ha telefoner, og det liksom... Men i vår generasjon så var vi nesten glad for å få en jobb, husker jeg. Jeg var jo griseglad hvis jeg fikk lov til å jobbe overtid. Ja. Jeg fikk ikke ekstra betalt for det, jeg fikk bare vanlig timelønn. Ja, ja. Men jeg var jo liksom... For meg så var det jeg avgjørende når jeg ville jobbe for den personen, var at jeg visste at der kan jeg jobbe 12-timersdager. Nå er det snudd på, liksom. Ja. Ja, nei, jeg husker en som jeg ble kjent med for en del år siden, som kom rett fra NTNU da, som siving, eller sivilingeniør. Ja. Og hun hadde fått for seg at hun skulle ikke jobbe noe ekstra. Og alle hennes arbeidsoppgaver, de skulle utføres innenfor en normert arbeidstid. Og hvis hun ikke ble ferdig, nei, da ble det liggende. Ja. Uansett om det var noe som hastet. Og det er jo litt interessant at folk har den holdningen, men der ser du da liksom generasjonen og hører at det begynner å bli en gammel kjæring når jeg prater sånn. Ja, så mye bedre gamle dager. Ja, nei Gud, ikke ta den da. Alt var bedre i gamle dager. Sånn var det når vi vokste på. Ja, så er vi dem bare? Nei, uff, ikke ta dem da.
Nei, gud av meg. Nei, ja, jeg vet ikke. Det jo alltid, det jo helt en utvikling I alt vi holder på med da. Ja. Tenker jeg. Og så det spørsmål om du tør og vil og evner å være med på den utviklingen. Se på disse duppedittene som vi har med oss, ikke sant? Her har man jo ikke skriveblokker lenger. Man har liksom en sånn remarkable som man kan tegne og skrive og ja, lese bok på. Eller, ikke sant? Altså alt skjer så digitalt nå, og dette må vi bare være med på, tror jeg. Hvis vi ikke med på det, så tror jeg vi vil falle fra. Ja, men det gjør ikke noe. Det er ikke noe problem med å være med på den utviklingen på en eller annen måte, men samtidig så skal vi beholde det menneskelige. Det må gå an å ta folk I nævene enn og... Nei da, det ikke lov det nå, vet du. Nå skal du møtes på Teams eller Zoom eller et eller annet. Ja. Nei, jeg har ikke sansen for akkurat den biten for helt ærlig, men det nei. Nei. Det mye av de regler vi har hatt I den tiden her nå som henger enn ennå, tenker du? Som har forandret oss som samfunn? Nei, men noe som jeg kanskje synes positivt da, ja. Det jo dette med forenklingen av å ha møter. Ja, det det. For jeg ser for min del, jeg har reist veldig mye gjennom alle år, ja. Og har blitt ganske sliten av det egentlig. Jeg litt lei hotellfrokoster, ja. Hvis jeg skal få lov å være ærlig. Ja. Litt sånn størselig å bo på hotell, du sitter jo bare og jobber liksom. Men nå så har jeg klienter for helt fra I nord til sør, og det nå det mye mer naturlig å ta det på Teams. Ja. Enn at jeg skal flys hit og dit og at og fram. Ja, for det jo egen teknikk å klare å oppnå en eller annen kommunikasjon gjennom Teams, for det jo litt uvant fra å sitte over bordet som vi gjør nå. Ja. Ja. Ja, men klart det forhandlingsmøter, så liker jeg nok best å ta det rundt bordet. Og ja. Særlig hvis det folk du ikke kjenner. For jeg ser jo det at jeg har jo vært I en del sånne tøffe møter hvor det sitter en eller to på Teams. De kommer jo ikke til. Nei. Hvis det sitter 6-7 stykker rundt bordet. Og så man hører jo ikke de som sitter. Så de kan jo sitte og Netflix eller gjøre noe annet. Ikke sant? Det synes jeg blir feil. Og så har jeg vært med I noen hovedforhandlinger for tingretten på video, og det synes jeg også liksom blir... Det blir feil. Ja, jeg synes det. Ja, for det for alvorlig til at vi kan ta oss over. Ja, og så tilbake til det vi snakket om kroppsspråk I sted. Når det vittner eller noen lyver? Liksom, ja, ja. Hvor lett det å avsløre det over Teams? Ja. Men nei, så det synes jeg faktisk litt positivt, at nå det mer riktig eller naturlig for folk da å kunne ta møter på Teams. Jeg synes det litt ålreit. Ja. I hvert fall hvis det folk du kjenner da, liksom. Det kanskje det jeg synes positivt. Også at folk som var veldig mot hjemmekontor nå, ser at det kanskje kan fungere for folk innimellom å ha hjemmekontor. Ja. Det synes jeg også bra, da. Skal ha en ganske bra sånn kontroll over seg selv med hjemmekontor. Ikke begynne med alt mulig annet. Ja, det var rett I det. Det ganske vanskelig. Du skal ha bra beherskelse også. Ja, men jeg synes det veldig behagelig å kunne sitte hjemme innimellom med, og kunne vaske klær, og henge opp klær, og gjøre disse tingene som må gjøres uansett. Da, ja. Da det gjort på dagen, liksom. Så jeg ferdig med det. Ja. Men klart, du skal jo ha disiplin, da. Det veldig. Veldig lett at det kan bli beina på bordet og Netflix I stedet, liksom. Jeg kjenner veldig glad jeg ikke har jobben din. Man skal gå inn med alle de dokumentene, og da det sleter kraftig, altså. Ja. Det et eget individ som skal kunne ha den kontrollen og gå gjennom alle de dokumentasjonene. Ja, også det, altså jeg synes jo det kan være spennende, og det handler litt om den gravingen vi snakket om på først, eller innledningsvis, eller etterforskningen. Fordi jeg synes jo det morsomt å kunne, når jeg leser disse dokumentene, og snappe på hva det som essensielt I den saken her, da. Mm. Og hva det man kan bruke som argumenter. Mm. Så det litt sånn som trigger meg litt, da. Men klart, det jo tidkrevende. Mm. Og det det ikke alltid folk forstår, da, at du faktisk, det ganske mye jobb bak mye, da. Ja, fy fader å lese om dette, det tar jo timer. Ja. Det jo spennende da. Det jo spennende. Men vi jo forskjellige, vi har jo forskjellige yrker alle mann. Og så håper jeg at de fleste har et yrke som de trives med da, og som gjør at de har et godt liv. Mm-hmm. Dette noe du har lyst til å drive med resten av livet, og så ut til å bli pensjonist eller vel over det? Jeg ser mye advokater driver på lenge etter pensjonstida, ja, at det blir en livsstil. Du, det mange av dem som ringer til meg og som vil ha kontakt, og det synes jeg veldig morsomt. Ja. Så tenker jeg liksom, hva det jeg kan bidra med I dems liv? Men jeg tror faktisk de synes det litt ålreit å ha kontakt med noen gründere og få diskutert litt. For mange av de sitter jo hjemme og jobber. Mm. De har ikke noe kontor lenger. De, for det jo en livsstil det å være advokat. Det jo ikke noe 8-4 jobb, liksom.
Så disse som da egentlig i pensjonsalderen, de har jo fremdeles sine klienter og sine saker, og det vil de sikkert ha til de ikke orker mer. Men, men mange av dem tar kontakt, og jeg synes jo det morsomt, for da får jeg høre litt om hva de jobber med, og hva slags tanker de har gjort seg opp gjennom årene også, for de har jo levd et langt liv, masse å lære. Så jeg prøver da å dra den informasjonen og lærdommen jeg kan ut av dem også, for det er fint for meg å ta med meg videre. Det er viktig, altså dere var 2017, var det da det startet? Ja. Ja. Hvordan var den fødselen? Det var trang, den. Ja. det var spennende. Altså, jeg gikk jo fra å jobbe i et stort trygt konsern med bra lønn og aksjefordeler og alt mulig rart av goder til å skulle starte gründertilværelsen. Ja. Så vi startet på ett kontor og satt ved siden av hverandre. Vi var to eller tre i utgangspunktet. Han tredjemann, han begynte litt etter hvert. Ja. Så her skal vi holde kostnaden nede. Ja. Så det er jo morsomt. Så nei da, det er gøy. Men man må, det som jeg tror er viktig i en gründertilværelse, det er at man tør å ta litt risiko og tør å gi gass. Mm. Hvis ikke du gjør det, og du er trygg på at det går rett, eller altså du har i hvert fall troen på at du skal få bygge noen arbeidsplasser, så kan du ikke gjøre det. Da må du sitte og jobbe i staten eller jobbe i et stort firma som du vet at du får lønna di fast og sånn. Ja, for det handler jo om å tørre å feile. Mm, mm. Ja, det kan være skummelt, vet du. Ja, for hvis ikke altså den veien du har hatt frem til nå, du ville jo garantert ha hatt noen sånne fartstumper. Ja, men altså hvis ikke du møter noen fartstumper, så blir du ikke klok heller, tror jeg. For jeg tror det er de fartstumpene du lærer mest av. Mm. Når du møter litt motstand, så må du finne andre måter å tenke på, andre måter å gjøre ting på. Mm. Og det er det jeg tror personlig at man får personlig vekst av, da. Både faglig selvsagt, men også personlig. Sånn mentalt. Ja, for det mentale er jo også en ting er at du skal på en måte finne løsning for saker for dine klienter. Mm. Men i det dere starter selv, så har du plutselig altså, du har husleier, du har lisenser, ja. Du har også, penger som skal komme inn som ikke kommer inn, du har moms, du har skatt. Mm. Det blir en ganske heftig gryte. Ja da. For mange hatter. Ja da, du får mange hatter å ha på huet. Og det er ikke sånn at du kan ringe IT-selskapet i butikken, du, nå funker ikke PC-en min liksom. Eller nei, det er noe gærlig med kopimaskiner. Ja. Neida, dette må du fikse selv. Ja, for det er ganske stor forskjell fra da å jobbe i et stort konsern ja. Til at du plutselig sitter med ansvaret for alle de småtingene. Det tar jo veldig mye tid. Det tar mye tid, men samtidig så synes jeg det er inspirerende da. Fordi jeg kan bare skylde på meg selv. Hvis ting ikke funker, så er det min egen feil. Ja, ja. Og jeg må faktisk rydde opp i det selv. Så, men klart, så det er fordeler og ulemper med det, og da trenger jeg heller ikke å sitte og vente på at en IT-avdeling skal fikse PC-en min. Eller nå kjører jeg Mac for å unngå alle disse PC-problemene. Er ikke det lettvint? Jo. Det er aldri trøbbel med det. Nei, det funker alltid det. Så men får du litt trøbbel for dokumenter og ditt og datt imellom? Ja, altså det er kanskje det vi har hatt slitt mest med fra vi startet opp når vi prater på trang fødsel. Ja. Det er alle disse programmene som CRM-system og eller klientbehandlingssystem og så videre som vi og regnskapssystem og alt det der greiene her, ja. hvor alle leverandører påstår at det er null problem med Mac. Dette går. Ikke noe problem. Det kan jeg love deg at det har vært litt utfordrende for oss, så vi har jo byttet noen leverandører. Mm. Men nå har vi heldigvis alt webbasert, og da funker det liksom. Men jeg ser også det at hvis du skal ha tak i en ekspert til å hjelpe deg, så bugner du over av dem som kan PC, men de Mac-eksperter, dem er det mindre av, for det virker som dem som er sånne der sykelig opptatt av datamaskiner. Mm. Dem er glad i PC. Ja. Nei, da ringer du en venn som bruker Mac. Ja, enkelt og greit. Ja. Ja, jeg har brukt Mac en del år nå, det er helt genialt. Ja, du slipper at det står og henger og henger og henger. Altså. Det er, bare slå på, så funker det hver gang. Ja, ja. Så det er jeg veldig glad for at jeg har begynt med det. Det var en liten tøff start for å lære seg liksom hvordan ting funker, men nå har jeg ikke lyst tilbake til PC. Nei, nå synes jeg det er utfordrende å sitte på en PC og skal jobbe med det. Ja, det er så bak mål. Det er så lite, jeg synes det er så lite intuitivt. Mac er jo veldig god på sånn intuitivt. Ja. Det er sånn lett å skjønne. Ja, og så er det, hvis du har iPhone og du har alle sånne Apple-duppeditter, så passer jo ting sammen da, så det er jo litt lettvint det også. Så ja.
Dere har jo fått noen nye kontorlokaler og greier. Ja, dere avanserer ja, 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 ja. Hvor er det dere holdt den? Nei, du, nå er vi på Fridtjof Nansens plass, ved Rådhusplassen på Oslo. Ja. Såpass. Så der koser vi oss og fått fin flytta inn rett før jul. Sitt fin dame og drikker kaffe latte på Ja, ja, hadde jeg drekket kaffe, men du vet at jeg ikke gammel nok til å drikke kaffe. Vet du, jeg trodde du visste det. Her går det bare brus og te, vet du. Ja, Pepsi Max. Jeg må ha noe annet oppi den kaffen hvis jeg skal drikke kaffe, og det tar seg ikke ut på jobb, har jeg skjønt. Det går ikke, Hvordan er det å gå inn i større lokaler og få lov til, for det er jo gøy å bygge. Nå har vi gått inn i mindre lokaler. Mindre, ja. Men det vet jo ikke du. Nei, fordi vi har ofte vært på noen avtaler som vi har hatt store lokaler og leid ut kontorplasser. Aha. Ja, så, men vi var, siste leieavtale var vi ferdig med nå i sommeren som var, og da hadde vi lyst på mindre lokaler, så vi har gått inn i mindre lokaler vi nå. Ja. Og det er veldig behagelig. Ja. Fordi da, altså nå har vi med oss et par stykker som leier av oss, og så er vi en fin gjeng som møtes og kan lunsje litt og spise frokost sammen hvis vi ønsker det. Og, ja. Det er litt kult å innrede og møbler og tepper og vegger. Altså, det er litt kult da. Ja, jeg synes jo det er morsomt. Ja, det er jo litt av gründertilværelsen det også, å være litt kreativ på de tingene der. Ja, for da skaper du din egen arbeidsplass og liksom stevningen du setter der inne. Ja, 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 ja. Og husk på det at det er jo, altså, hvis man begynner å regne på hvor mange timer man bruker på en arbeidsplass i løpet av et år, så er det ganske mange. Ja. Så der synes jeg det er viktig at man har et sted som man finner roen, og at det er farger som man kjenner at gjør en godt, da. Mm. Det er veldig viktig, veldig viktig å sette liksom, den stemningen. Ja, ja. For det skal jo være sånn når du går inn på arbeidsplassen, så skal du liksom glede deg litt til å komme inn og være litt solgt og være koselig å få besøk. Og. Ja, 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 ja. Så altså, det synes jeg, det har vi prøvd å få til da, og det synes jeg vi har lykkes med. Ja. Så det er jeg glad for. Neida, så det er morsomt. Får du noe fritid i Oslo, sånn at du kan kose deg litt og være på fjorden? Ja, da. Jeg gjør jo det da. Jeg har jo en vannskuter blant annet, så jeg driver med litt vannskuterkjøring innimellom. Kubik og heste der, er det sånn kraftig sak, eller? Ja, da, det er... Politi mener nok at det er litt for kraftig, tror jeg. Ok. Du har havnet i trøbbel. Ja, det er vel kanskje trøbbel, man kan kalle det. Ja, da, de følger med. Du vet at vannskutere er ikke alltid like populære. Men det som er litt morsomt... Det var ikke det ulovlig, du nå? Jo da, men det som er morsomt, det er jo at politi og brandvesen og sånne etater, hvis de får lov til å være med og leke seg litt selv, da er det plutselig greit. Da er det greit, ja. For jeg har jo også noe som heter flyboard, jeg vet ikke om du vet hva det er. Nei. Sånn som du kan fly med 25 meter slange, og så har du oppdriften fra skuteren. Å, sånn, ja. Og der har vi drevet litt på Sjøflyhavna i Oslo, og der holder brandvesenet til. Ja. Så der har det en tendens til å komme litt uniformert innimellom, og da får de til å kle av seg, og så får de være med å kjøre litt, og da er alt greit. Da er det greit. Er ikke det veldig vanskelig? Ja, altså sånne som har drevet med skating og snowboard og sånn, de tar det ganske lett. Ja. Men det er liksom det å knekke koden da, og tørre å bli med på den fysiske oppdriften som skuteren gir den slangen da. Ja, for da kobler du en slange til vannjetten på skuteren, og så blir det blåst opp i lufta. Ja. Hvor høyt kommer du opp? Ja, hvor høyt kommer det opp? Nå har jeg dessverre fått litt, jeg må skifte noen pakninger, så det går ut litt, det er litt sånn, trykket blir litt dårlig, litt svinn på trykket. Nei, men du kan komme deg 15 meter opp, ish. Det er jo 25 meter slange. Så. Da smeller det bra hvis du går i vannskorpa. Ja, men du gjør jo ikke det automatisk, for at så lenge du har gassen på, så har du fremdeles oppdrift. Så du mener jeg har sett sånne som bare går på lufta, og så bare mister de kontrollen? Og så. Ja, men da, hvis du slipper gassen, så kan de fort fyke ned. Ja. Så det er jo om å gjøre, nå har ikke jeg kjøpt fjernkontroll, så det er jeg som regel sitter og gasser folk opp da, okay, på skuteren. Ja, og da hvis jeg da slipper brått, så får de en dump. Ja. Og det, noen synes det er morsomt, men det kommer an på hvor høyt opp de er og hvor tøffe de er, men noen synes det er litt morsomt å leke litt med også. Så ja. Nei, men politiet mente jeg kjørte litt for fort i et sund i Oslo. Ja. Det er jo sånn femknopsgrense, vet du. Ja. Og jeg og venninne, vi hadde vært på grillings på en av øyene og koset oss. Og puttra stille og rolig. Hun satt og filmet og greier og tok bilder. Og så plutselig så jeg så den politibåten, den var som en prikk for meg ute i Oslofjorden. Ja. Så kom de etter oss, gitt. Og da mente de at vi hadde kjørt voldsomt fort i et sund. Ja. Og da mente de at dette skulle koste meg 1500 kroner. Ok. Så uten noen målinger eller noe, det er bare... Ingenting. Nei, de mente at de hadde sett noen hekkbølger og noe greier, og mente at jeg var i plan. Så jeg var over fem knop. Ja. Ja.
Så det var jo interessant da, fordi den ene filmen som hun og venninna mi hadde tatt, den viser jo speedometret mitt. Så i det sundet faktisk, så det var jo helt tilfeldig, men det brydde de seg ikke noe om, så de og jeg ville jo ikke veta den bota selvsagt. Nei, nei. Så hadde jeg det litt morsomt da, så jeg måtte jo, det ble jo litt prosessskriv frem og tilbake her da. Ja. Og etter hvert så ble det jo berammet tid i Asker og Bærum tingrett. De mente at det skulle brukes en halv dag på denne saken i retten. Ok. Så dette var jo litt morsomt da. Men det må jo være, det jo, ja, ja. Hva mener du? Nei, altså, tingretten får 15 millioner, ja. Og at de ikke har noe Nei, jeg fikk ingenting. Altså, de hadde ikke noen målinger, ingenting på meg, så det var to som da hadde observert og mente at det jeg hadde kjørt for fort. Ok. Og da jeg så den ribben, så var den nesten bare en prikk eller et eller annet for meg, og det jo en stor båt, og da lurer jeg på hvordan den, klart det kan hende de sto med kikkerter, men... Men er det ikke noe regler på det? Kan de bare ta ut en tiltale mot deg uten egentlig måte å bevise det? Eller? Sånn, ja, det er jo helst sånn at de skal ha et bevis for det selvsagt, men de hadde jo ikke, de hadde ingenting. Men jeg endte opp med uka før å bare betale, for så skal jeg bruke tid og penger på å møte opp der for å kverulere det. Ja. Ja. Nei, så, men det er jo litt interessant da, fordi jeg vet ikke hvor mange timer han politiadvokaten brukte på å svare ut mine prosessskriv, ja. Men det tror jeg var noen. Ja. Da kan du begynne å lure på hva det koster samfunnet da. Ja. Ganske sprøtt. men jeg synes jo bare dette var en morsom sak. jo. Nei, det er jo ikke så alvorlig, men lella gutt. Men lella gutt, men der ser du da hvor fort gjort det er. Fordi her var det jo da en sånn student, eller en sånn som har det praksisåret sitt, som jeg tror skulle liksom lære litt å håndtere folk på sjøen. Ja. Og det... Da ville vel statuere noen eksempler da, men så har de vært litt ute etter skutere, for de påstår at det veldig mange som har kjørt for fort i det sundet. Okay, ja. Så de hadde vel litt behov for å vise at nå har de markert seg litt. Ja, så. Men altså, når det kommer til loven da, er det på en måte, har vi noen jusprofessorer, altså har vi noen føringer på hvordan loven skal brukes mot oss? Ja. Nej men det hjälper ju inte hvis folk ska töja stricken gång på gång på gång. Nej. För att man blir ju det blir ju liksom en catch 22 för folk då. Det var det jag kände en vanskuter saken bland annat då vad ja, ska jag göra för nå liksom? Det måste göra rätt på din respekt överför dem som ska hålla loven på ja, vannet. Ja, ja, klart det jag måste ju ärligt inrömma att jag så jo den samma ribben med det samma manskap ombord dagen efter. Mm. Då satt jag i en båt på Aker Brygge. Mm. Och det som var lite intressant då, det var ju att de hade lagt det kaj helt innerst i Aker Brygge och det var massa i gästhavna där. Mm. Och då hade de säkert fått besked om att det var ett land som hade skett där ute, så det var full gass från kaj. Ja. Uten sirener, uten noe lamper, ingenting. Og der bader folk. Ja. Folk sitter i båtene sine, bader rundt båtene sine, folk bader ved museet. Så jeg synes jo det litt merkelig at de så opptatt av meg på min vannskuter, som de mener jeg har kjørt alt for fort, mens selv så kan de holde 20 knop inne i havnebassenget mellom båtene og folk som bader. Ja. Mm-mm. Det er kjapp båt dette her, og da begynner jeg å lure på hva er det vi holder på med. Ja. men det hjelper jo ikke å si noe, liksom. Det. Men også er det, også, det ser du, det er en trend som ser, spesielt i USA og sånne ting, at folk begynner å bli veldig flinke til å filme, og de monterer kamera i bilen. Hadde båten ikke gått så fort, så skulle vi ha røkket å filme. Ja. Men den hadde jo full gass. Men hva er reglene på dette her? På filming? Ja, som forhold til altså, at jeg da monterer noen kameraer og har i bilen, hvis jeg blir stoppet i kontroll, ja. Altså at jeg på en måte kan ha et kamera på speedmeter, også, ja. Med tidskoder. Altså. Ja, det er jo, altså, du kan jo ta opp, er du i et møte for eksempel, så kan du jo ta opp med telefonen din for eksempel, hvis du ønsker det. Det er lovlig. Ja, men da må du være til stede. Altså det er ikke straffbart, men klart det er jo noen etiske problemstillinger knyttet til det da. Ja. Så ja. Nej va så vi men vi beveger oss i ett samhälle nå hvor mer och mer blir tatt bilder av flere ting blir filmat och jag tänker att det behöver vi också faktiskt vara lite obs på vi som är i samhället både på den som filmer men också det att vi kan bli filmat eller tatt upp i olika sammanhang då. Ja. Det är ju lite viktigt.
Men så det jo, så det noe med det etiske, la oss si, du sitter I et møte og du tar opp et, jeg synes jo det litt uryddig, men det veldig mange som gjør det. Så det ikke, kan det brukes som bevis etterpå? Altså, så lenge du har vært, nei, om du kan bruke, du, jeg ikke noe god på strafferett, så jeg ikke noe, men det mulig at det blir avskjert, det vet ikke jeg, ikke noe god på det. Men det med etikken I det, og å bruke disse tingene mot da for eksempel en kontraktsmotpart da for eksempel jeg synes det synes jeg lite om da bør det jo varsle som hvis jeg tar opp og ja, så, ja og da og det jo noe man gjør innimellom hvor man blir enige om hvis det høyt konfliktnivå for eksempel blir enige om at vi tar opp dette møtet og så deler vi filen for da, det jo helt fair for da vet begge liksom hva som eller kan bruke det selv da for sin egen del da, hvis man mangler referat eller et eller annet liksom Men det lov til å ta opp så lenge jeg til stede I rommet. Det kan du. Det ikke straffbart I hvert fall, men det noe med det der etiske dilemma. Ja, og skal bruke huet litt oppi der også. Ja, da, jeg tror vi kommer lengst på å bruke huet. Det mange som glipper der innimellom, tror jeg. Og det jævla menneskelig feil. Ja, ja da, vi alle gjør feil. Ja. Det derfor på en måte må ha regleringer på begge sider. For at det veldig, veldig menneskelig og overdrivel å gjøre... Å gjøre feil. Ja. Og vi alle opptatt av å ha rett, da, ikke sant? Ja, altså, men det så viktig å alltid ha rett, da? Det ikke greit å også vite at du vet med deg selv at du har rett, men må du overbevise den andre om det? Nei, det akkurat det. Det vel egentlig ikke så viktig. Men det har blitt bare sånn, på en måte. Ja. Jeg jo ganske sånn enkel av meg, sånn på... for selskapet skal jobbe så skal de ha på en måte et pristilbud eller ditt eller annet og jeg bruker ikke noe særlig tid på det så jeg tenker liksom at ja, det koster cirka det det det, og så vil de kanskje ha et sånt utyp av og da kjenner jeg at jeg ikke interessert å være med på det Nei. Men kjører du bil? Kjører bil ja. Hva synes du om veistandarden rundt omkring I Norge? Synes du den bra? Der har vi bommet litt da Jeg blir litt sånn frustrert på det, med tanke på at jeg gammel anleggsmann nå, så ser jeg jo mye av de veiutbedringene som gjort Det jo å spare seg til fant. Altså, de gjør en sånn opprusting som vi alle vet bare kommer til å holde I 4-5 år, og så vi like langt inn I stedet for å gjøre det skikkelig med en gang. For jeg tenker for hva vi betaler I skatter og avgifter, og veiavgifter og drivstoff og så videre, så, så bør det være økonomi til å gjøre jobben ordentlig en gang for alle. Og nå vi tæla I hivtida. Ja, hva mener du med det? Har du kjørt oppi? Nei, jeg ganske flink til å passe meg. Det har jo hendt seg at jeg har... la oss si, hvis jeg ut skal gjøre jobben I en annen kommune, der jeg ikke kjent, da. Og så det type 80-soner, jeg kommer rundt en sving, og så det svært høl, og du har dratt den, så jeg har jo ødelagt felge på det der jeg også. Det det ikke vært merket. Ja. Og det jævlig harmelig. Ja, da flyr pengene ut, vet du, til en dekkleverandør. Da får sharifen mer å drive med. Da får han mer å drive med. Men da har jeg har ikke orket å bråke noe med det. Nei. For det regner med at jeg ikke når frem. Ja. Jeg vet ikke hvor jeg skal ta kontakt engang. Nei, det der jo kjempevanskelig. Og utgangspunktet så jo dette noe du må dekke selv, egentlig. For at man skal jo liksom avpasse farten etter forholdet og være hensynsfull og aktpågivende og så videre I trafikken. Men klart, det kan jo være et sted hvor du et sånn gjentagende høl. Da. Altså, hvis du kjører rundt I Norges land nå, så det ganske... mye etterslep, som man kaller det da. Ja, voldsomt. Hvorfor det blitt sånn? Nei, men det fordi at nå har jo, det Veivesen som har vært byggherren for både riksveier og fylkesveier I veldig lang tid. Ja. Og så det noe med den bevilgningstakten I forhold til hvor mye bevilges til vedlikehold av veier da. Ja. Så har kanskje ikke den vært høy nok, og så har kanskje Veivesenet også ikke vært flink nok I årenes løp og bedt om mer penger heller da. Ja. Så da blir det bygger det seg opp et etterslep over år og da får man jo de der utfordringene med tælahiv, ikke sant? Hvis bygningskroppen for dårlig I utgangspunktet og så får du vårsleppe med russen og gjerne ekstra høl i asfalten og så det jo spørsmålet hva gjør du da hvis du har tatt en felg og så en felg koster kanskje ikke all verden men så har du jo litt fine felger da kanskje par 20 tommer eller 20 tommer eller hva som helst og du kjøper ikke en ny felg hvis ikke den lik som alle de andre så må du plutselig ha fire nye felger
Og da begynner det å koste litt penger. Da koster det litt. Og hva gjør du? Ja, i utgangspunktet så er det din egen feil, så du må jo dekke det selv. Ja. Men kanskje du kan få igjen penger et annet sted. Ja. Og da kan du vurdere også ta kontakt med veimyndighetene. Veimyndighetene? Ja, okay. Og hvem er nå det da? Det ja, det må jeg ikke møte før. Nei, da kan du for eksempel på riksveier, hvis det en riksvei du har vært på, så kan du oppsøke Statens veivesen. Ja. Er det fylkesveier, så er det da gjerne den fylkeskommunen som du er i. Mm. Er det kommunalvei, så er det kommunen du skal henvende deg til. Ok. Ja. Men så er det jo sånn at dette er jo et vanlig da, erstatningskrav, så da må man, skal det være grunnlag for erstatning, og så må du argumentere for det da. Ja. Og i utgangspunktet da, så det som skjer når for eksempel veivesen da, får et sånt krav fra deg, da, du har tatt bompanna di, masse skader eller felgen din eller et eller annet, så sender de det bare videre til de som er veivelikeholder. Ok. Og det kan være veidekke, NCC, Mesta eller noen av disse. For da ønsker da Statens veivesen å få de til å dekke regninga. Dytte problemet videre. Og da er det jo sånn at det skal veldig mye til for at den veivelikeholderen får ansvar om å betale ut penger. Men ofte gjør de det bare for å være snille. Okay. For å være ordentlig, liksom. Bare å slutte. Men hadde jeg vært deg, så ville jeg ha kranglet mer med veivesenet på det. Ja. Fordi at mange ganger så er jo det problemområder som de kjenner til, ja. Og som er et sånn gjentakende sted. Og dersom de har visst om det, og de ikke har gitt beskjed om at det skal settes opp skilter og så videre, Så om for eksempel dårlig veistander fra den og den kilometeren til den og den kilometeren, eller sånne gule, røde og gule skilter, sånn at det synes at, opps, nå må du være litt opps og bremse litt, liksom ikke være så høy på, eller hard på høyre labben. Ja, ja. Mm. Og da kan dem komme i ansvar hvis ikke de har gjort disse tingene for at det skal synliggjøres for deg som trafikant. Da. Mm. Men det skal litt til da. Og så blir det jo sånn at du da blir bare dyttet rundt i systemet egentlig dessverre, så du må være ganske frem på og ganske tøff for å stå i det også, og for det er mye rare brev som blir sendt ut, og mye sånn tunge brev. Men har vi noen lover, lover og regler som dem må forholde seg til da? Altså hvilken standard forventer samfunnet at dem skal kunne klare å holde? Hva er det du forventer ut av den? Ja, altså du har jo noen håndbøker i forhold til hvordan veistandarden skal være. Mm-hmm. Men så bygges jo, så når nå det skal være utbedringer, så heter det seg at da entreprenøren og veimyndighetene skal forholde seg til disse håndbøkene. Mm. Men der også ser man jo unntak, ikke sant? Fordi at dette snakkes det jo ikke så høyt om, men mange mener jo at vi skal ikke bruke så mye penger, så det skal spares litt. Så da finner vi noe unntak. Mm. Og det kommer jo da gjerne fra veimyndighetene, at det skal spares litt. Og så ender det opp med da kanskje bli for dårlige grøfter. Og da samles det opp, kanskje for dårlig dimensjonering for eksempel, ja. Samles opp kvist og slam og alt mulig rart, og så har vi det gående utover vinteren og særlig på våren når det begynner å smelte. Ja. Så disse standardene, men du ser jo, altså, man skylder jo hele tiden på at det er for lite bevilgninger, og da er det jo politikerne man skyter på igjen, ikke sant? Så ja. Man har en tendens til å skyte på hverandre her, og hvem da er det som skal ha ansvaret, ikke sant? Det er ikke så lett. Men det er der jeg synes det er trist med disse som tar felgene sine eller bompanna si. Da. Så, ja, som privatperson så er det mye penger. Ja, så har de betalt ganske mye penger, både bomavgifter og skatt og så videre, for å kunne få lov til å kjøre på denne veien. Ja, ja. Så, annen ting også jeg har tenkt på med dere veigrenene, er jo under utbedring av vei, da, så har det blitt nye regler forholdt med skiltplan, og det er mye strengere. Du kan ikke ta ned skiltet dem når du først har fått en skiltplan. Altså, og jeg opplevde det her for noen år siden, så mot Gransida og opp bakken opp mot Lygna. Mm. Så var det påventende asfaltarbeidet. Veien var helt all right, men det var lagt en skiltplan, og det er jo på en måte en 80-zone oppover der. Det er ganske lang, kanskje en kilometer to. Så var det skiltet ned til 50. Mm. Men i to måneder på rad, også så var det gule, ingen. Også da med gule arbeidsskilt. Ja, mm. Og så er det ingen som jobber der. Mm. Ikke sant? Og så blir du bedt om å legge det ned 50 i 80-zona, og så kjører du oppover, så ser du fra dag til dag, det skjer, altså veien er helt lik som før de satt opp skiltet, men de bare begynte å jobbe.
Og så begynner du å slutte å respektere de skilta. Mm. Og så vet du da plutselig, altså glemmer du det, kjører du 80-50, så mister du lappen, tror jeg. Ja, og så plutselig da, så står det en arbeider der en av dagene. Ja. Da har du kjørt der ukesvis uten at det noen der, og så plutselig så står det en med en spade der. Ja. Og det jo dem du skal ivareta, det derfor det skiltes ned. Ja. Hastigheten. Men det ser jeg på som en kjempeutfordring, og det har jeg misbruk tatt opp. Misbruk av skilting, ja. Ja, nei, men det trenger ikke å være nødvendigvis misbruk av skilting, for at det kan hende at det har skjedd ting underveis som gjør at de ikke klarer å overholde fremdriftsplanen og så videre. Ja. Men det jo sånn jeg har tatt opp i bransjefora med veidirektoratet opp igjennom, at disse arbeidsskiltene, de gule skiltene som vi ser på veien, det som skal gi oss et litt sånn, sjo, her det et eller annet som skjer, her skal vi i hvert fall passe fart, og her kan det være høl. Og, ja. Så når vi da aldri ser at det arbeides der, og veien er like bra som man var før skiltene ble satt opp, så mister du også kanskje da litt respekt for de skiltene der, og ikke velger å kjøre 50 når det er skilta ned til 50. Ja. Det er en kjempeutfordring, fordi disse stakkars arbeiderne som jobber langs veien, tenk deg for et utfordrende yrke de har. Ja. Det er mange som ikke respekterer de gule skilta lenger, og det synes jeg er veldig trist da. For alle har jo på en måte kjørt, hvis den skal gjennom Norge, så kan det komme, så er det skilta av skarp sving, masse sånne piler, og så er det egentlig ikke en skarp sving, og så er det 2-3 sånne på rappen, og så er det lik skilting, og så kommer det virkelig en skarpen. Mm. Men da respekterer du ikke den? Ikke? Nei, og det er noe med at målet med disse skiltene er jo at vi skal forstå hva de skal vise oss, eller hva er det de skal gjøre oss oppmerksomme på. Da. Mm. Så la oss si du med bilen din har dritfine felger og sånn, og du kjører inn i et sånt område da, hvor det er sånne gule skilter, og så ryker du på et høl. Mm. Tenker du da at du har krav på penger? Nei. Nei. Ikke hvis jeg har skilta. Hvis jeg har skilta, du må varsle meg at her er det fare, så... Og det er litt viktig at også lytterne våre får med seg at hvis det er gule skilter, husk på at da kan det være en provisorisk anleggsvei som du etter hvert blir kjørende på. Mm. Og det vet vi at der blir det mye høl og mye greier. Ja. Så du kan både få møkkede bil og alt mulig rart, men du velger selv å kjøre inn i det området. Ja. Det er litt viktig at de får med seg, tenker jeg. Ja, for da må du ta... Nå har du tenkt over det, om, jeg vet ikke om du legger merke til det du også, men i den der LED-samfunnets verden med LED-lys, så synes jeg mye av de... varsellysa som kommer på, og det kan være de blå lysa også, de har blitt så sterke at det blir nesten, altså ikke nesten, det blir trafikkfarlig. For motlys, ja. Ja, altså det blir så kraftig varslet at når du da kommer på kvelden og du har litt bløt asfalt, og så står det seg og varsler veldig, og så du ser ikke. Det samme gang før denne det begynner med Minsum, så har du den brua, nei, tunnelen der, der hender seg at du skal over til andre løpet. Mm. Da setter de på så mye blunklamper, ja. Så at du ser nesten ikke hvor du skal kjøre. Nei. Du blir sånn, hvor skal det? Og jeg synes også det kan være vanskelig dette med at de forsøker seg på rekkeverk rundt om, at de skal ha ulike typer lys på rekkeverket nå. Mm-hmm. Fordi mange ganger så sliter jeg med å forstå hvor er det du skal lede meg hen? Ja. Men det er sånn, da har jo de noen prøveprosjekt gjerne, og skal teste ut hvordan ting funker da. Okay. Men jeg ser at mange ganger så blir jeg litt forvirret av det. Og det er jo noe veimyndigheten også må ta med seg da. Ja, for det må gjøre det enkelt nok så at vi klarer å forstå det her. Ja. Så det blir for vanskelig. Ja. Og klart, får du en lyskaster midt i trynet, så kan det fort gå gærent. Du ser jo veldig mange, ikke sant? De har disse støtputebilene ute på veien med pila ned, eller hvor du skal kjøre hen. Ja. Og det har jo skjedd at folk har så fokus på den dumme pila, så de kjører rett på den støtputebilen. Ja. Klart, den skal jo tåle det, og den skal jo liksom, den er sånn trekspillaktig, sånn at det skal jo ikke bli de store skadene, men der ser du hvordan vi tiltrekkes av lys. Veldig, veldig. Ja. Og igjen også så har det blitt skarpere og skarpere varsellys. Så, for jeg synes det er bare ubehagelig når jeg kjører for min at det blir for skarpt, synes jeg da. Ja, jeg synes det er ubehagelig når folk driver å ettermontere mye av disse LED-lysa på bilen sin også, ja. Jeg synes det er rart at de får det godkjent, men det er ikke sikkert det er godkjent da. Det er mulig at de bare... Ja, men jeg tror det var noe, det et eller annet EU-greier, tror jeg. For først var det sånn at du kunne ikke ha ekstra lys ditt og datastyre selv, og så plutselig så var det bare helt åpent. Ja. Og da hvis du har noe med sånne LED-bjelker, og så kjører du på vinteren og det er mørkt, og så blir jeg blendet, og jeg ser jo ingenting etterpå, hvis ikke de skruer av i tide da. Ja. Så der, du kjører jo inn i en lysvegg. Og da må du blunke noen ganger da, for å få i gang huet igjen. Ja. Hele synet. Ja, ganske godt. Nei, det er noen utfordringer vi skal ha. Ja, det skal være litt. Men det er fint, litt. For da har vi litt å prate om, vet du. Ja, det er viktig det. Ja, sommeren da, er du klar? Jeg er klar. Tror du det blir bedre i år? Det blir en bra sommer. Ja, da, nå kan vi få lov å være på konserter igjen. Nå kan vi få lov å ha det gøy. Åpne opp litt. Ja. Jeg tenker at det kan bli topp, ja.
Tror ikke jeg. Ja, ja. Så nå det påske hvert øyeblikk. Og så skal jeg 3 uker til Kypros, og der skal jeg kose meg og nyte sola. Så det, nice. Det blir en smak av sommer ganske kjapt, faktisk. Så deilig. Ja. Temperatur det der nå? Du, det jeg ikke helt sikker på, men det, jeg tror det en ganske ok norsk sommer når jeg kommer ned. Ja. Og det gleder jeg meg til. Det sånn at det kan bli en kald øl, og det blir solbrent. Yep. Ja. Så jeg må bruke litt faktor, tror jeg. 3 uker, altså bra. Ja, det blir kombo da. Det blir ikke bare ferie, det blir jo å sitte og jobbe ja. En del også. Men igjen, sånn som vi snakket om i stad, altså det jo bare å ta med seg Mac'en, så man på nett. Så det i orden. Ja. Det ikke noe problem. Ja. Mm. Så Stas, jeg skal, neste gang jeg begynner, så skal jeg komme inn og kikke på kontoret deres. Du, det må du gjøre. Ja. Det synes jeg veldig hyggelig. Ja. Så synes jeg utrolig hyggelig å få være her og sitte og pludre litt. Da. Ja, veldig koselig at du tog deg tid også, ja. Oppi alt. Det viktig, tusen takk, tusen takk. Så må du bare si fra hvis det noen sånne saker som, ja. Som du synes litt kult å ta ja. Opp. For det, ja. Det blir, jeg synes det sånn prinsipielt da. Sånn lovgivning, altså hva kan myndighetene gjøre med oss, og hva kan de ikke gjøre? Ja. Det noe som vi skal følge med på alle mann. Ja, og så det jo ting som dukker opp innimellom som kan være litt morsomt å snakke om også, som kan være litt sånn greit for folk å vite også, tenker jeg. Ja. Så det kan hende jeg kommer på besøk en annen gang. Ja. Det bra. Her har du velkommen når som helst. Tusen takk, da kan jeg komme hjem hatt. Ja. Skal innom moderen i dag, eller? Du, moderen, hun i Frankrike og koser seg, så hun ikke hjemme. Hun, ja. Ja, så hun driver fart og fælt, vet du, pensjonist, du har all verdens tid, vet du. Ja. Det ikke noe hjelp å få. Vi har bære ute og fakker og koser seg. Det helt håpløst. Frankrike, da, det ikke dumt. Nei, altså, hun sammen med en mann som har en det sånt fint landsted der. Da. Så Oi. Nå driver de og planter og ordner og styrer. De har det bære. Ja, da, så de har det helt fantastisk. Jeg håper jeg blir sånn som pensjonist. Helt strøket. Hvis noen skal ha tak i deg, hvor finner de den? Da finner de meg på brex.no. Ellers så kan du ringe 90 19 00 45. Mm. 90 19 00 45. Eller så, ja, vi da på Facebook, og jeg tror vi har hele 53 venner på Instagram, så det jeg veldig stolt av. Ja. Der har vi vært veldig aktive. Veldig aktive. Det noe å følge opp alt dette der, altså. Det det, altså. Ja. Helt klart. Helt klart. Så vet man liksom ikke hva skal han poste, hva skal han ikke poste. Nei, det noe styr med det. Det det. Så ser du, jeg finner du oss på Facebook, hvis du har lyst til det. Så ta gjerne kontakt. Ellers er telefonnummeret vårt på kontoret vårt er 22 53 53 53. Oi, det kan hende noen klarer å huske. Ja. 22 nummer, altså du har liksom landdelen, det kanskje over på en mobil uansett. Det ikke, ja, det sånn loop. Loop, så kult. Det sånn det har blitt. Veldig trivelig. Lige måte, tusen takk for at jeg fikk komme. Og så må du kose deg stort i utlandet. Åh, tusen takk, jeg gleder meg. Åh!